Lyn, torden og voldsomme mengder nedbør. Uværet herjet over hovedstaden torsdag og resulterte I flomkaos både for bilister, busser og sykkelbud. På Rema 1000 på Fredensborg måtte de ansatte trå til I et forsøk på å få unna de store vannmassene. Nei, altså vi står og jobbet som vanlig, og så renner det inn vann her. Og så ser det altså ut som det her. Blant de hardest rammede områdene var Maridalsveien ved Alexander Kiellands plass. Her var vannmassene såpass høye at vannet rant inn på denne bussen. Vi har hatt 80-70 cm vann I veibanen her nå. I Bergen derimot bestemte denne familien seg for å gjennomføre grillkveld på tross av en liten regnskyll.